danske menn er av folket kåret til årets morsomste. De har hatt suksess både på scen og TV, og nå I full gang med sin forestilling Show 2 og 3. Og som alltid, vårt raske orkester anført av Trondheim! Heidi, du har gjort spranget fra Oslo Nye til det norske teatret. Det andre siden over den lille, lille avstanden mellom pianoen her, så sitter en mann som samboeren din. Mm. Anders Hoff. Og det påstås at han prøvde å bestikke deg. Ja da, det gjorde han. Legger bare legger litt penger på puten din, vennen. Jo. Bare tull, Anders. Ja, det bare tull. Men, nå har norske folk sittet og lurt på. Raske menn, ikke det tre? Jo, vi jo egentlig tre. Ja. Nei, det som skjedde var når vi fikk vite at vi skulle være med I dette programmet, så hadde vi en audition internt, og Øyvind kom dessverre ikke gjennom nåløyet. Nei, det sånn det mange, altså. Mange det på sanglige kvaliteter, det da? Ja. Ja, utseende generelt. Men han jo her I dag, da. Ja, da. Han sitter oppi der. Ja. Ja, jeg lov til det. Men siden dere litt sånn lett, siden dere da litt for minsket, så skal dere få begynne. Fem. Bi. Bi. Har vi noe på bi? Og Anders? Ja. Kan ikke du synge den Danny Boy for meg? Oi. Vi der I dag, Kalle? Ja, jeg synes den så fint. Ja. Så hyggelig. Ja, jeg kan jo synge litt. Hvis det Irish. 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 Ja, jeg kan synge litt Irish. Tror du det fint? Jeg sikkert fint. Det en by inni der, ja. Ja. Oh, Danny boy, the pipes are calling from glen to glen and down the mountainside. The summer's gone, and all the roses falling. They're falling? Tis you, must bite, and I must bite. But come ye back when summer's in the meadow. Snow. Tis I'll be here in sunshine or in shadow. Oh, Danny boy, oh, Danny boy, I love you so. Feiler deg. Nå går du hjem, Øyvind. Du skal gå hjem, Øyvind! Hjem! Øyvind Rasko! Det noe strenge også, da. Ja, jeg blir så jævlig. Jeg synes ikke han var sånn veldig stygg, ja. Ok, neste. Dere forsones etterpå. Nei, da jo det mest naturlige. En! Ah, so. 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 Ja, du jo, ja. Jo da. Har du noe med so I? Jeg har masse med so I. Masse med sau. Masse med sau. Kom med den der Guns N' Roses. Hva slags Guns N' Roses da? Siden vi på høsten, så tenkte jeg jo selvfølgelig på November Rain. Ja, Guns N' Roses. Ja, ja. Ok. Vent litt. Hallo? Se nå. When I look into your eyes, I can see love restrained. But darling,
Du også som Axl Rose, ja. My favorite artist. Guns N' Roses, du verden. Rar versjon av Guns N' Roses. Personlig, vil jeg ha sagt. Ja, en personlig versjon. Vær så god, personlig tolkning. Anders, nå kan du få velge. Fire. Cries like a knife, it could cut deep inside. Words are like weapons, they wound sometimes. If I invite a boy some night to dine on my fine Finn and Hattie, yes, my heart belongs to Daddy, so Daddy treats it so well, 'cause my Daddy. Og poeng! Wow! Anders, du får kanskje lov til å komme hjem i kveld, da, hvis du taper. Det blir veldig dårlig stemning. Skal jeg velge noen? Ja, seks! Er. Er. Det bør være mulig. Er. Ja, Einstein. Hockey? Ja. Hockey? Ja! Kan du det, eller? Du tenker på den gamle... Den gamle, hockey. Gode... Nå har vi ikke Herwig Carlsen her, når den han er med på. Herwig Carlsen er med og sånn, ja. Ja. Og så begynner vi. Hockeysporten ligger vi. Nå er landslaget på gli. Oslo Lillehammer er det mesterskap i ishockey. Når Roger stormer inn mot gold, han er tøff og sterk som stål. Løper Rune inn fra vingen og vipper pucken rett i mål. Heia Norge! Kom igjen! Oh! Kom igjen! Heia Norge! Oh! Ja! Vi er landslaget i ishockey. Olé, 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 hei hå! Olé, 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 hei hå! Og vi skal banke sveitserne. Gjør nå Jimmern ordner det. Med Ørjan, Geir og Rune skal vi bli verdens mestere. Heia Norge! Oh! Heia Norge! Oh! Vi er landslaget i ishockey. Olé, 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 hei hå! Olé, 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 hei hå! Lennart, han er treneren vår. Han har hockeyfeber i år. Oh. Der som kommer der, skyt, gjør det, Petter, skyt det knallhardt! Og de gutta vet hvor broret står! Heia Norge! Kom igjen nå! Bra, vi sa det da! Heia Norge! Vi er landslaget i ishockey! Olé, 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 hei hå! Olé, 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 hei hå! Her triller den ene perlen ut etter den andre. Olé, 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 hei hå! En liten skjult skatt. Ja, du verden. Skal vi gå videre? Skal vi gå videre? Ja. Ja, da velger jeg... Det går bakover. Jeg tar fem. Fem tar du? Ja. Nei. Ikke. Hæ? Hvorfor er dummest du blå og vår rød? Ja, hva? Hæ? Det er forskjell på folk, sånn er det. Hva er dette her for noe? Heng. Men nu så gjem de sola bort. Men nu er det et annet spill. Du smiler og snur ryggen til. Og da si... Si vi tre! Når du viser hvem du... Åh, dette... Ikke se på meg. Det er noe... Jentene har klart det. Du viser... Ja, men det skal ikke gå ut over meg. Jo da. Før du aner. Når du viser hvem du... Viser hvem... Viser hvem du er. Nei! Viser hvem du er. Og det er... Trond Viggo! Nei, det er ikke det likevel. Nei, vi skal vinne det her. Nei, må du vise hvem du er. Vær så god. Hva er det? Sett i gang, dere. Nei, ok. Greit. Skulle hatt øye. Ingen er så nydelig som du. Oh.
fest. Ingen er så vakker når du viser hvem du er. Vi var så nære. Ja, dere var snublende nære. Vi var så nære. Når sto Trond-Viggo og sang den? Men du la merke Anette sang den til deg, iallfall. Ja. OK. Når du viser hvem du er, ja. Hvem spør? Er du den du er? Av bonusspørsmålet. Fantastisk sang. Så irriterende. Er du den du er? Det er den, ja, er du den du er? Ja. Det er Trond-Viggo. Det høres ut som et TV-program. Er du den du er? Skal vi utenlands, kanskje? Nei, nei. Er du den du er? På trøndelag er det den du er, liksom. Er du den du er? Det er en hit. Det er du den du er? Er du den du er? Er det Bjørn? Nei. Jeg gir opp dere, altså. Bjørn Eidsvåg. Stillingen er 0-3. Krim på TV. Nei. Nei. Yes! Krim på TV. Kjenn igjen seriene. Fem TV-serier. MacGyver. Jeg tipper det her var Bird Track. Ja, det er det. Nummer to. Nagel er jo ikke dyslektiker, så her står det på i rå. På en eller annen måte. Her er det egentlig Børge som har nærmest staven i Pau-nu. Det er ikke staven. Glapp litt på slutten. En liten U for mye, men pysan. Ja. Pau-nu. Men det er ikke stavekonkurranse, det her. Og så har dere, Kalle Miss Marple. Ja. Den heter Nei da, det er ikke Miss Marple, er det det? Er Jessica Fletcher. Ja, det var det du sa, du. Hvorfor skrev du ikke det? På forop nummer fire så står det med hjertet på rette staden. Det er en god krim. Og det skulle vært fem. Bergerac. Vi godtar Jersey, og vi godtar Bergerac på feil sted. Det er ålreit. Og så har ikke Agathon sagt seg, men den femte, hva var det? Det var Helgenen. Helgenen. Ja. Skal vi se om man kan jeg telle til to? Ja. Kan jeg telle til tre? Ja. Jeg telte tre her, og da får jeg fire. Men det er feil. Og så teller jeg til én, to, tre der, og da får jeg seks. Og dermed er stillingen 3-6. Kalle, når du har skjønt min gåte, hva gjør du da? To. Nei, ikke nå, Kalle. Hva gjør du hvis du har skjønt hvilken sang det er? Da synger jeg, ja. Nei da. Hva gjør du, Anders? Sånn. Sånn, ja. Du visste det, du ville bare ikke si det. Må dere spille? Kan du forklare en gang til? Nei, du kan se det på reprisen. Han sier nå en liten Jeg må forklare regler. Ja, men husker du sikkert når det begynner. Vi klarer det her. Dette er etter sigende den første låta Mira Craig skrev. Å ja. Det er jo Da må du smelle. Men du sitter jo der, jo! Du sitter jo Det er du som skal slå. Da skal du ikke peke og knipse. Og så slår du? Ja, det ble diskant. Hva gjør du, Anders, når du har skjønt hvilken sang det er? Oh. Ja, og det var det raskeste du klarte. Ja. OK. Vi får prøve igjen, da. Okay. Irriterende. OK. Nå er vi her nede. Ja. Neste oppgave. Fottøy eller maritimt fremkomstmiddel? Nei. Vi åpner luke. Å, dere rakk det. Hva er det som seilte i en tresko? Treskoen ramla, du og jeg i elva. Ja, hva skjer det? Ramla? Du og jeg i elva, treskoen ramla.
du og jeg og vi to. Seilt i en tresko, tresko, reilva. Du og jeg i elva, lalalaleiva. Jeg og jeg i elva, lalalalalala. To poeng! Det er så lett. Det er så lett. Det er så lett. Det trengte vi, ass. Ok. Yes. Nå er vi i gang. Nå er vi i gang. Ja. We're on a roll! Du skjønner hva jeg mente med konkurranseinstinkt. Her er neste. Hvis Lyngordon danser, så blir det en... Lightning dance. Oi. Blir det en... Hvis Lyngordon danser, flashdance. Ja! Ja! Ja, så var det oss da. Ja, så var det oss, ja. Så var det oss, ja. Shame of man. Er det det? Er det det? Vi går på refrenget. Nei, det var vel flasht. Nei, det er ikke. Er det det? What a feeling. Ja. Ja, ja. Ja. Heter da Flash i England. Ja, det er så avansert. Flash dance. Ok. Ok, er dere klare? Det er flere. Åh! Oh. Ja! Ja, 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 det er den! Ja, det er den. Nei. Det var en gang en svært liten og en kjempestor. De levde sammen i sus og i du. I sus og i boller og brus. Men hver gang ga en, så kom det en vemmelig. Og luften blir fullt av de deiligste ting. De deiligste ting, tingling! Med og en kjempediger. Med alt det triste blå, lys og rødt. Og har du noe hardt, så blir det bløtt. Med en, og en, og en, og en, og en bitte, bitte liten. Yes! Ja! Den går altså, det var en gang en, og en. Så det er helt bra. Tommy, og stillingen er 8-9! Dette er gøy! Nå er det litt mer oppesen og godt humør her borte nå, ja. Det er hyggelig. Det er gøy på bit for bit. Ja, ja, det er veldig hyggelig på bit og snakke sammen. Mine damer, en rute. Tre. Du tipper på instrumentet, sånn at vi resten lenger. Det er fint. 4 poeng! Oi, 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 oi. Imponerende på det lille. Vær så god, mine herrer. Kom igjen. Ja, veldig godt. Nummer 3! Ja, det kan lover bra. Dette er også ferskt. Ferskt. Men det er norsk. Norsk og ferskt. Det er ikke langt unna. Men det er ikke det. Monkey Boy. Det er Monkey Boy. Det er ikke Donkey eller Monkey Boy. Det er veldig lære. Nei, vi må bare gå videre. Mm-hmm. Ja. Da detter vi ned takk, ja. Ja, vi må det. Ta den på neste. Sorry, nå, altså. Vi tre på en gang. Jeg henger her, sier jeg. Det var gøy å være med på bit for bit. Åpner du ikke? Vi syns det er kjempegøy. Hæ? Det er du og du... Du har frøydes til med tasselassene sine, holdt jeg på å si, også. Ok. Ja, det var jo mye hjelp i. Kjempe, kjempebra trøkk i de tasselassene dine. Ja, men tenk da på hva jeg sier. Ja, hva du sa. Ja, hva jeg sa. Du sa at det var... Han som synger er ikke like velvillig, sånn, tror jeg. Som titlen tyder på. Willing.
Velvillig. Titlen tyder på at... Frivillig. I don't wanna go. At han veldig positivt innstilt. Ok? Klar. Nei, vi må bare ta den ned, da. Ja, vi må bare ta den. Det er sikkert klaver der også. Kom igjen. Nummer to. To. Da kommer rytmeavdelingen vår. Og viktig informasjon. Han vant ikke, men dette er blitt en stor hit allikevel. Ja. Det er den. Du vet ikke det. Ja, yes man. Yeah! Før da. Jeg husker ikke hva som går igjen. Unnskyld, Bjørn Johan Muri og Simon. Jeg har ærlig talt aldri hørt den sangen. Den er bare på radioen hele tiden. Ja. Det er en kjempehit, og den vanlige Melodi Grand Prix. I don't wanna be a super. Ja! Nå har du hørt den. Ja, ja. Ja. Det ble 2 poeng. Ja, det ble ikke 3. Oi, oi, oi. 11-12. Det er stor applaus! People say, baby, so sweet. Take me for what I am. Who I was meant to be. Take me, baby, or leave me. A tiger in a cage can never see the sun. Han er så lei seg, så han bøyde hodet. Oi, oi, oi. Dere får velge, Anders. En. En. I'm. Ja, vi var litt inne på, TV-serier i sted. Det var mye krim. Vi kan denne her, for eksempel. Hva da? Jeg sender på dagtid. Nei, jeg har ikke det. Er det på dagtid? Du er på dagtid. Nei, det ser du gjør ingenting annet på dagtid. Svær flasskjerm. Du spiller piano på kvelden og sitter hjemme og ser på TV på dagtid. Ja, ok da! You and I belong together. You and I forever and ever. No matter where you are. You're my guiding star. And from the very first moment I saw you. Jeg tror at om ikke annet, så vil dette programmet bli husket for det noe spesielle låtvalg. Ja. Det er fint! Home and Away, faktisk. Det er jo en fin sang. Ja, visst. Det er jo ikke minst når dere gjør den. Strøkent. Takk, Ivar. Vær så god, Anders. Men nå er det 50% sjanse for Rødt her, da. Ja. Kom igjen. 4. Ja, 4. Ja. And. Men, hva? I'm so sad. And. And, I'm so sad, and... I know it. I know it. Oh, skal vi ta noe... Å, ja. Ja. Det må jo være det. Det må jo helt klart være det. Okay. Altså, det kan jo være noe annet. Kan vel ikke. I'm just a gigolo. Everywhere I go,
People know the part I'm playing. I'm paid for every dance, giving a note to bats. Oh, what they're saying. There will come a day when youth will pass away. What will they say about me? When the end comes, I know that I'm just a gigolo. This life goes on without me. Oi, oi, oi. Skal vi få ett poeng for alt det der? Ja, egentlig så må dere betale for stripene i flygelet, sannsynligvis, men det er noe så. Det trekker vi av lønnen av. Nå er det bonusspørsmål. I'm so sad and lonely. Ingen er glad i meg, synger Ludvigsen. Men vi er jo veldig glad i Ludvigsen. Og derfor vet vi nemlig hvem som skal få smellbongbongen. Det er jo hesten. Men hvorfor det? Jeg kommer bare på refrenget, ja, det er litt dumt. Jeg må komme til verset. Ja. Hesten skal bong, smell bongongen, for da passer hatten best. Yes! Ja! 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 Fantastisk! Så jævlig glad jeg er. Oi, oi, oi. Det er bare en lek, mine venner. Det er bare en... Nei! Nei, Nagel. En. Og. Oi. Og, ja. Og. Og, kan du ta. Og. Og, det er en og i... Og. Spytt ut. Den. Du kan viske litt, men jeg viser den. Beile, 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 beile. Skal du synge den? Ja. Det er en og, det er helt ut på. Quando sei nel malalore, quando sei nel malamore, quando sei nella sovera, quando sei nel salvatore, quando sei malalore, quando sei nel malamore, quando sei nel mastovera, quando sei nel malamore. Baila, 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 baila me. Ed è tutto di chitarra, ed è tutto cantare, ed è tutto cantare. Den skal jo synges på spansk. Ja, og der er det ikke noe åg. Og da er jo det ikke noe åg i den. Men i tillegg at dere sang jo ikke den på spansk. Nei. Sorry. Nei. Så jeg synes i hvert fall ikke det skal bli det gitarre. Nei, så overdommeren har talt. Seriøst? Ja, seriøst. Men det betyr jo bare at damene får lov til å åpne en luke, og de har 50% sjanse for å gå på rødt. Ja, det har de jo. Det er helt likt. Nei, de har ikke strengt tatt 50% da. Ja, tre luker. Nei, det er viktig. Skal jeg velge? Skal jeg bære den alene? Ja, vi sier det. Ja. Skal jeg bære den alene? Men jeg er enig, altså. Det var ingen åg der. Men jeg er ikke enig likevel. Det var åg der. Ja, det var åg der. Nei, hva er åg der? Det var jo så fint! Det var jo så fint! Men klarer vi å løse hele greia nå? Nei da, dere må åpne en luke. Ja. Og... Nei, jeg vet ikke. Fritt fram? Ja, det skal vi... Ja. Kom igjen. Ok. Fem. Greie. Opp. Opp.
Og skulle opp. Og da skulle jeg kanskje opp. Og da han opp. Opp inn i baila baila med, tror jeg. Ja. Opp. Baila baila opp. Ja, det... Opp, det er ikke der, hva er det de oppkanter? Ja, det går det. Har vi noe på opp? Og da skulle han opp. Og da skulle han opp? Og ja. Da skulle han opp i himmel. Hva skulle han, opp han i der, du? Ostemel. Det er riktig! Ja, det er riktig! Ostemel! Ostemel! 14! 13! Ja, her, alle er klare. Her er siste låt. Jeg sier, hører jeg deg synge. I det jeg ser, er du alltid med. Jeg kan forsøke, men jeg kan ikke nå deg mellom miljøer. Og det er det jeg som får mange millioner toner. Bare en som er for meg. Mange millioner toner. Bare ingen er som deg. Mange millioner toner. Bare en som er for meg. Jeg tror vi vet hvem som vant. De har rota med tavlene her. De blåser i det. Gutta fikk ett. Poeng mer! Takk for det!